Hei, nå er det sjampo- og balsambransjen som jeg tenker at jeg hadde lyst til å tenne en liten hilsen til. Fordi nå er jeg her i butikken, og det er, altså, for å si det sånn, det står så dårlig til med norskt hår. Her har vi da tørt og glansløst hår. Ja, det er ikke mye glans i håret ditt, sier jeg. Og så har vi her tørt og slitt hår, damaged hair. Det gjelder jo nesten alle sammen, tydeligvis. Her har vi livløst hår. Ja, det er ikke mye liv i det, sier. Og så har vi her noen engelsk greier for dull, tired and begging to shine. Ja, den tigger om å skinne. Det er så lenge siden. Og så her har vi for dry, damaged and a bit unhappy hair. Ja, hadde håret vært en person så det, den var ulykkelig. Og så her har vi da tynt og flatt hår. Ja, for det står så dårlig til med håret vårt. Vi er altså alle ute å kjøre. Og det er veldig fascinerende, du står jo bakpå her. At den gjenoppbygger hårets volym og glans. Ja. Det jeg da lurer på er, når mistet vi alle sammen volym og glansen? Hvordan vet sjampobransjen om det? Og i hvor lang tid skal vi drive og gjenoppbygge hårets volym og glans? For det virker som vi holdt på med det veldig lenge. Og når jeg først er i gang her, så tenker jeg på disse balsamflaskene her, så står det jo, skal virke i håret i 3 minutter. Hva faen skal vi gjøre i 3 minutter med balsam i håret? Skal du liksom ta den der dusjhodet, står liksom sånn, dusje deg. Sånn der, passe på ikke få vann i håret, si. I 3 minutter? Eller skal man ta et håndkle rundt seg og gå rundt i 3 minutter? Hva er tanken? Og jeg har jo ikke begynt på alle de der hudpleiegreiene bak her. Så, men vi, først og fremst, sjampo og balsam. Skjerp dere, det kan ikke så dårlig til.